Det er en god ball. Kommer først på den også, Kasper Ornes. Og forbi. Og så er det nesten han kan bli tatt og få en straffe, men han går selv og setter den i lengste. Flott scoring av unggutten. Nydelig. Det betyr at Lillestrøm absolutt har mulighet til siste. Og her blir det en... Strålen her, det skjer på samme måte som i sted. Så den i bakrom, kommer først på den. Ingen offside. Trygvason som skårte 1-0-målet. Snører på egen hånd her også da, og det er lekkert satt. Det blir jo pissa. Oppet mål. Han konstaterer det vi alle ser. 3-0 til start her, som har... Ja, her kommer Hildre. Her er Hildre. Og det er Hildre i mål, det faktisk. Ja da. Langt her, og her kommer Kasper Ornes igjen. Og da er det nok en gang 3 mål. Som skiller start om Mjøndalen. Masse plass. Mye plass til venstre for Mjøndalen. Her kommer bruntrøyene, og den sitter stolpe inn, og da er det game on. Ja, vi kommer til stolpe eller tverlegger, skal vi se her da. Det er noe aluminium, det er stolpen og inn. Så skal han finne veien til buret, den går her. Og det sitter i den mot av den scoringen, er meget viktig. Nå er de 3 målene Kasper hadde å gå på redusert til 1. Ja, det er bra gjort! Og så setter han ned i krysset! Og da har han hentet opp de 3 målene! Martin Landstad Pedersen, the king of comebacks, har gjort 2 mål med King, og nå med Sørloth. Det er balanse i regnskapet for Mjøndalen. Skal du svare da, Kasper? Skal du svare da, Kasper? Det skal han! Kasper Ornes! Så viser Kasper hvorfor vi har hyllet også han. Svarer umiddelbart, vender på en 5-øring. Her kan det bli noe. Det er en god ball igjen nå. Han kommer først på det nå. Litt sånn ekkel straffesituasjon for Kasper. Innlegg er bra, der sitter han! Og han er tilbake, Martin Landstad Pedersen. Og da er vi like langt igjen. Her kommer de igjen, Mjøndalen. På bakerskjellegger det. Ja! Og sender det i mål!